det første så heter det barnevern og sånn. Det en ganske tung belastning for meg å bære. Ja, men pappa, nå jeg ferdig med det. Nå starter jeg på ny. Og jeg ordner en leilighet til deg. Leiligheten ikke så fin, da. Den ikke fin? Du ikke glad for leiligheten, da? Jo, jeg glad for leiligheten, men veggene liksom, de er gusjegrønne, og jeg tenkte bare at det hadde gått an å male de over. Kommer ja, dere nå? Ja, vi kommer for å male. Ok. Vi har snakket med faren din, så alt greit. Dere har snakket med faren min? Har du spist? Nei, jeg har ikke spist. Har du lyst til å være med å spise? Jeg har ikke penger. Ja, men jeg har penger. Du kan være med meg. Går det bra med deg? Hold deg våken. Du. Jeg sier foreldrene mine hva de bor da. Men jeg skal vel kanskje ikke lenge meg så mye på tid. Gjør du fullstendig F i datteren din, eller hvordan gjør du? Ja, det gjør jeg faktisk, for å være helt ærlig. Du har jo med litt egg og bacon. Du har kanskje ikke spist frokost. En ting må dere huske på, at dere er malerne mine, ikke foreldrene mine, ok? Jeg bor alene, jeg gjør hva jeg vil. Thank you.